ikke riktig. Det er jeg keen på. Det er jeg også litt keen på. Hæ? Er det noe bak her? Nei, vi kan ikke gå bak her. Hei! Du kommer fra NRK, vi. Jeg hadde spørsmålet angående revyen, fordi du arbeider for oss, er det slik? Ja, jeg er litt opptatt av andre slager, men... Ok, bra slag. Ok, vi skal spørre en kompis her. Maren? Ja? Var det sant at du kom for sent i dag fordi du hadde diaré? Altså... Maren, går du på tennis? Ja. Spiller du sjakk på hverdagen? Bare på hverdagen. Det er hverdag. Åja, sant. Ha det. Da knyttes hijaben. Mamma lærte meg det når jeg ikke ventet. Jeg glemmer aldri. Jeg tror det er intens. Da gønner vi på. Da ser man noe hår, det er litt viktig. Håret skal ikke synes. Ok, få se da. Få se, jeg må se. Kom her. Oi faen, der tok du. Ei. Hit a farter. Farboys. Yeah, farboys. Okay, hva første er det? Kasper, Jesper og... Her er en gåte. Skal du spørre først? Hei! Hva tror du? Si det. Jeg har en gåte til deg. Ok. Kasper, Jesper og... Jonathan. Ja, andre. Ja, til deg. Og... Neste. Du, det vet jeg ikke. Vi skulle punge en rik. Nei, det er nok det. Det er dårlig til å gjøre. Det driter litt i... Ikke punge. Hvordan visste du det? Nå ble jeg litt flere. Kan vi ikke bare... Hvorfor kan vi ikke bare bjude av litt tå? Ja, hvor kan jeg ikke... Nei, men hva var det vi hadde? Her har vi det. Det er det som er 100 spenn. Nei, det var ikke det jeg sa. Altså, de tre. Da er det fire. 150 eller ingenting. 150 eller ingenting. Det er på forskjell på jævlig sterkt, og så litt mer enn jævlig. Jeg kommer til å få diaré i tre dager nå. Ja, det har vært 150. Det har vært 150. 150, greit. Men hvordan skal jeg gjøre det? Skal jeg spise den sånn? Da tar jeg med fingrene sånn. Da får du av. Åh, jeg svelger. Hva synes du om revyen? Kom og se en alkohol revyen. Det er den beste revyen på et par år. Oh my god, do you mean? Ikke min da. Jeg snarer det på video. Ja, det var bra. Det var bra. Det var bra video. Ja. Bra fjær. Du bader i salat. Det er jævlig mye. Det er ikke hentet. Vi bare blir utbygd. Ja, jasså. Blir jo det. Jasså.
Unnskyld? Hva synes du om eikelivet? Hei. Eikelivet. Veldig fin bok, jeg kan anbefale den. Den er god. Den er veldig... Levest? Det er mye, da. Skal du se på eikelivet igjen, eller? Ok, da er vi her. Vi skal kjøpe mat. Skal ha det på spotlight. Well, sorry. Hvem fikk du skryt deg i stedet, da? Markus. Og... Han sa at jeg var flink, at jeg var en stjerne på scenen. Åh, nei! Sorry, det sa jeg ikke. Jeg pleier ikke å se deg på dans. Få dere bort da. Æsj, kan du ta litt av kameraet nå? Velkommen til Reggen, Rud. Har du pyntet, eller? Ja, vet du. Hva skjer hvis jeg trykker her, da? Albrek. Æsj, du faen. Oh, give me a review.